Herr Ole han tjente i koningens gård. Der tjente han for føde og for klæde. Så fikk han et bud ifra Rosenbelund, som sier at hans kjæreste var døde. Herr Ole han gikk da til kongens brede bord. Han gjorde alle tjenester han kunne. Så ba han sin bønn, sin konge om forlov, at reise til de rosende lunder. Siden for